Faen, det var noe. Nei, seriøst, så kul, så artig, så moro. Jeg hadde jo ingen i da. Jeg vet ikke noe, hvorfor gjerne, eller? Stopp nå. What? Nei, ikke si det da. Hva skjer nå? Nei, kødde du? Ikke si at det skjer noe da. Kødde du? Hjertelig velkommen tilbake til han som spiller Minecraft på YouTube. Vet du, det har vært evigheter siden jeg har spilt Skywars på kanalen, og jeg vet at det er en serie som dere digger, så det kan ikke dø ut, så vi skal ta og kjøre i gang med mer Skywars i dag. Jeg gidder heller ikke stå sånn skikkelig lenge og snakke og si en intro, så vi tar bare og kjøre på min seriemode, sånn som jeg er vant til selvfølgelig, som dere og jeg er vant til. Skal vi se om det kommer over noen her nå? Oi, gjør det? Er det noen som skyter meg? Å, herregud. Ok, det her er det lenge som spilte sånn. Nei, ikke som en kjøspet, det er jo helt på trynet, for jeg tenkte jo jeg er elendig. Ok, så det begynner å bli en stund siden jeg har spilt, spilt Skywars. Det merker vi kanskje også. Men i alle fall, det skal mye til før jeg gir opp, altså. Det skal så absolutt det. Jeg skal vinne en eller to ganger, eller kanskje tre. Spørs litt annet, men jeg skal i alle fall klare å vinne før jeg tar og avslutter den episoden her. Så i den siste så har jeg faktisk tatt og prøvd ut en del spill og sånt på kanalen. Skjedd hvordan dere har reagert til det. Jeg har fått veldig mye positiv tilbakemelding, og det setter jeg selvfølgelig utrolig stor pris på. Så tusen hjertelig takk, du er så dårlig dere spiller, Fredrik. Gå og legge deg. Men ja, som sagt, jeg har lagt ut en del andre spill på kanalen som ikke har vært Minecraft. Dere har tatt veldig, veldig godt mot det. Det setter jeg selvfølgelig utrolig stor pris på, så jeg skal prøve å litt annet fade over til noen andre spill, så jeg ikke blir, hva skal jeg si, tvunget til å sitte og spille Minecraft, egentlig. Det høres ganske brutalt ut, egentlig. Ganske trist ut, men sånn er det. For at det har blitt sånn at jeg har blitt veldig opptatt av statistikk og ting og hvordan ting fungerer. Og det har sånn at Minecraft etter statistikk hjelper på da å da litt ut, og det blir litt sånn mindre interessant å se på. Selvfølgelig så har det veldig mye å si på hvordan du redigerer og gjør videoene dine, og hvordan du kommenterer og alt det der greiene der, selvfølgelig. Men i alle fall, jeg trives mye mer med å lage masse andre spill og sånn, enn bare Minecraft hele tiden. Skal vi se, får vi bare spawne blazen her nå, ikke sant? Skal vi se om den andre skjemmer nå. Nå er jeg, ok, enderpøls, takk ikke nei til det. Så absolutt ikke, skal vi se her nå. Åh, tar vi den her, kom igjen. Ah, tok vi den, jeg tror ikke, jo, jeg tok den, ah, supert. Oi, nei, det skjer ikke. Ok, nå må jeg svinge tilbake, shit, det er sånn 2 sekunder. Ikke åpne av meg, kompis, ikke gjør det. Jeg er fegging. Altså, bomme. Ok, det er fått ingen bak meg, eller? Ok, like rett, for jeg er jo helt elendig det her. Det er lengst jeg har spilt her nå. Oi, Allah, der var du, ja, Oi, shit, ok, nå stikker jeg. Skal vi se. Der, vær snill. Nei, og så død da der. How could this happen to me? I'm made by mistakes. Got nowhere. Seriøst! Men jeg gir ikke opp. Det skjer ikke. Jeg gir ikke opp, altså. Men i alle fall, en ting som jeg ønsker å ta med dere, er jo egentlig hva slags andre spill ønsker dere å se. Selvfølgelig, FIFA synes jeg faktisk er kjempeartig å spille nå. Jeg har spilt ferdig demo-moden, eller demo-modusen, det kan hete da. Jeg har spilt ferdig demoen til FIFA 17, og det er garantert noe jeg kommer til å legge mer ut på kanalen. Jeg kommer selvfølgelig ikke å bytte over til noen andre spill enn det egentlig hovedfokuset mitt er. Jeg kommer selvfølgelig også til å spille Minecraft. Men noen ganger så ønsker jeg å spille litt annet andre spill. Jeg synes selvfølgelig det er fryktelig artig å for eksempel lage sånn reagerer på. Oi, i alle dager, det er en chapter. Sånn reagerer på mine gamle videoer og sånt, det synes jeg er kjempeartig lag. Hallo, kompis. Skal vi se, kan du faktisk hoppe på det, eller? Kan du faktisk hoppe på det? Skal vi se hvis jeg gjør sånn her nå. Der, sånn. Og så prøver jeg å ta noe. Går det? Ja da. Åh, Allah, det er du også, ja. Oi, shit. Nei, jeg kan ikke åpne den her, vet du. Det kan jeg ikke gjøre. Han legget ut som bare det også, da. Men hvor kom fra andre, da? Han kom sikkert derfra, vet du. Ok, han bygget over, ja. Ok, da skjønner jeg. Men da er vi i alle fall på favorittmappet mitt. Jeg får på Skywars, så det kan det være at vi kanskje har en sjanse til å vinne, jo. Det er jeg veldig spent på å se. Jeg tar med alt sammen, jeg. Jeg orker ikke å la en noe være igjen. Jeg er sikkert en utrolig stor noobere spiller her nå, men jeg tar med alt sammen. I don't give a damn. Poison kan være greit. Bolo chanting. Oi, ikke kom her, nei. Ikke kom hit, nei. Skal vi se, kan jeg bare... Åh, ja!
Yes! Aha, herregud! Det var bra. Dæven, nå følte jeg meg proff et sekund der. Så stilig, så kult. Jeg ble sikkert skuttet ned sjøa nå. Det ble jeg sikkert. Ja, ikke skutt på deg, vær snill. Ok, det gikk fint. Det jeg gjorde. Veldig bra. Men så var det selvfølgelig det der med å komme seg over på andre siden, vet du. Og det tror jeg meg klarer. Da må jeg jo sikkert ha noen voks. Vet du, jeg ser du står og lurer deg, altså. Jeg ser deg, vet du, Tony Bro. Jeg ser deg. Altså, du klarer ikke å lure meg, vet du. Det går ikke annet. Men da, hopp. Men da. Der da. Ok, du har cirka en power hjemme, du tenker meg. Skal vi se. Der, før du kan skytte meg over. Skal vi se, vil du skytte meg nå? Åh, det er nærme. Åh, det er nærme. Det er nærme, kompis. Vet du, bare gå tilbake igjen da. Vet du, bare gå tilbake. Kan du ta oss og gjøre det? Han der også, vil sikkert ha meg. Det var fælt, så folk ville ha tak i meg da. Dæven, skulle nesten dra opp der, jo. Han to stykker også. Åh, han hadde datt ned, datt ned. Da ta han. Nei, jeg så klart akkurat ikke datt ned. Hvor mange liv hadde han igjen? To. Han sikkert sånn to eller ett opp igjen. Og seriøst, det er sikkert sånn så litt liv, han. Nei, kødde ikke. Så litt liv. Så litt liv. Selvfølgelig noen normale greier, men vi faktisk fikk på ved tre bue i omgangen her også. Det er jo stort da. Det er jo nice. Det er jo innenfor. Men selvfølgelig, jeg ønsker jo å ikke slutte med Minecraft. Jeg sier ikke at jeg ønsker å slutte med Minecraft, for det er med dere som tror det. Så det har vært superkult om dere kunne heller ha kommentert også på hva slags Minecraft-ting dere ønsker å se på kanalen. Det magiske gjør seg, men selvfølgelig fortsatt med. Zoen, det kommer ut litt sånn video av det i nærmere fremtid, egentlig. Litt triste nyheter der, egentlig. Skal vi se nå? Ok. Jeg var litt interessert til å spille den her, men jeg ser det. Og så har jeg fortsatt plass der under der. Det har jeg aldri sett noen klar for. Ai caramba. Nå vet du, nå snakker vi her. Fire aspect sverd og greier også. Nå snakker vi, vet du, kompis. Nå snakker vi. Skal vi se at du har ingen liv igjen. Og så du prøver å stikke av. Hvorfor just prøver å stikke av? Ok, han klarte faktisk å stikke av da. Det klarte han, men det fungerte ikke så veldig bra. Han der gikk noen sånn rart greier, så blokket jeg for sverdet han. Han klarer ikke å ta meg ut i hvert fall. Det skjer ikke. Skal vi se. Ja da, wrecked. Ja da, nydelig. Skal vi se, du har vel lippet det faktisk, eller? Jeg føler meg som en skikkelig sånn krigshelt nå, egentlig. Krigshelt, kanskje blir det å si. Nei, det blir kanskje ikke det. Oi, shit, før jeg blir skyttet ned der, skulle akkurat å si det. Regeneration, kanskje det er lurt å ta nå. Kanskje det er lurt å ta der. Ja da, det er sikkert lurt. Du er kjempesomt, Fredrik, så det er sikkert kjempelurt. Jeg føler ikke at jeg helt sitter i hendene allerede nå, så at jeg har spilt CS, Overwatch og alle de greia spilleren der. Så føler jeg ikke at han er noe skikkelig pu-pu-kjempe. Skal vi se. Skal vi se alle, kompis. Den der søl sikkert ganske hardt. 2,7 HP igjen. Health points. Åh, han døva. Han døva faktisk av flammen. Det er bra. Det er kult. Det er innenfor. Det er lettvis. Skal vi se alle, kompis. Skal du komme her, eller? Hvis du bare kommer hit nå. Der ja, du kommer til å få sjokk hvis jeg kommer her nå. Ja, selvfølgelig. Jeg klarer ikke det der på andre hånd. Åh, han døva han også. Nei, seriøst, så kult, så artig, så moro. Han hadde jo ingen i da. Jeg får ikke engang plukke opp fingrene mine, eller. Stoppa han nå? What? Nei, ikke si det da. Hva skjer nå? Nei, kødde du. Ikke si at det skjer noe da. Kødde du? Det kommer ikke lyd når jeg plasser deg, da er det sikkert lag. Nei, er du seriøs? Nei. Er du helt på bærtet, eller? Jeg tror faktisk Hypixel-serveren gikk ned nå. Jeg tror faktisk Hypixel-serveren gikk ned, eller så er det bare natten min som er helt på bakgrunnen. Åh, tuller du med meg. 3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards. Ok, men vi kommer oss i hvert fall inn igjen etter en stund. Så vi kjører på med litt mer insane mode. Altså, jeg bryr meg katta om jeg kommer til å recorde i en time eller to. Altså, jeg skal vinne, altså. Det skjer ikke. Jeg gir ikke opp. Nå er jeg virkelig bestemt, altså. For nå er det lengst jeg har spilt her, og da skal jeg søve meg vinne også. Dermed basta. Med masse pasta. Lol. Ok, men skal vi se da. Hva er det egentlig lurt å ta med, og hva er det egentlig ikke lurt å ta med? Både av enchanting. Nå skrudde seg kamera av, så nå må jeg sikkert starte den igjen. Skal vi se. Jeg har ikke noe sånn. Jeg har ikke noe. Jo, der er han sånn. Ok, han kommer jo så. Skal vi se. Få ta han. Nå tar vi han. Ja da, nydelig. Det er oppe å henge nå, tror jeg. Nei, sånn den bak her, og søren også. Søren.
Men da kan vi egentlig ta og gjøre det så enkelt at vi tar bare og kjører på og bare rush over til andre land. Kan vi ta oss og gjøre det? Stem for å stå og vente og en liten feging, kan vi bare si Halla kompis! Så da kjører jeg på og tar og smekker ham ned. Nydelig. Hvorfor hadde han biken? Hvorfor hadde han... Hvorfor i alle dager hadde han biken? Hæ? Hva skal han med biken da? Men da kan vi faktisk ta og være litt smart og satt ut den biken da. Kan du ta oss og gjøre det stedet for da? Skal vi se hvor stor man er da, folkens? Jeg er ikke så veldig flink i det biken opplegget greieren. Har jeg pickaxe der? Søren har jeg pickaxe. Nei vel, da går det fint. Skal vi se da. Ok, Fredrik bygger biken del 1. Det må være 3 ut der, og så må den være sånn sikkert. Skal vi se, nå hører dere allerede at det ikke er profilt tatt. Hva er det som er enkelt å fjerne? Jeg kan fjerne her veldig enkelt, vet du det? Sånn, der. Nei, du, drit dere her da, la oss lage en biken da, kompis! Drit dere her da! Nei vel, men hvis de skal være skipt, så skal jeg være skipt. Da skal jeg jo bare begynne å wrecke noen noobs her nå. Skal vi se, kommer jeg inn her nå, skal jeg ta den hver enkelt her skjer. Greia er at jeg har jo ikke noen chestpit, det er som greia. Altså, jeg skulle gjerne ha det, liksom. Skal vi se, han er med å blokke, altså, helt inn mot den der luringen der. Ok, og kompis, skal jeg bare få chestpitten din, så blir jeg super, liksom. Nei, nå kommer det en annen igjen. Da har ikke det, da fikk jeg ut. Det kommer ikke til å skje det, altså, når jeg allerede lav, liksom. Så for så vidt så må jeg jo egentlig være ganske forsiktig når jeg springer rundt her uten chestpit, da. For de fleste som spiller i matchen her, de har jo chestpit. Skal vi se, skal jeg være litt frekking og ta clean-up på, kanskje, eller? Prøv å ta den. Nei, det fungerer ikke. Jeg må chestplate her for å fungere. Hvis ikke, så er jeg helt oppe på hvert tur. Ok, nei, men nå, Fredrik, vet du, nå så skal du ta oss og vinne. Nå er det slutt på alt det der tullinga, eller hva du enn driver på med. Nå skal du vinne. Nå skal jeg prøve å ha litt vinnerinstinkt. Skal jeg se om jeg faktisk vinner nå, for det har fungert mange ganger før. Mat, tar du det? Eller kanskje der, da? Supert. Skal vi se hvem kan vi egentlig ta ut først, da? Kan vi ta ut den kompisen her først, da? 1, 2, 3. Jeg vet at du har en bue, ikke? Så det er ikke vits å prøve å skyte meg. Nei, vi kan ta den da. Vi kan jo ta oss og gjøre det. Skal vi se hvilken bua du har, kompis? Hvis jeg bare får lov til å ta en titt på den bua di. Power 1, og jeg er power 3. Lett match kanskje jeg skal ta, for å si det sånn. Tok jeg power 1? Ok, tok power 3. Du og du, kompis. Du kan bare hoppe ned, ja. Ha det bra. Snakkes da, kompis. Snakkes da. Bam, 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 bam. Nå skal jeg ta og spise deg gullappet her. Og så, oi, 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 herre Jesus. Må ikke du ta så skyt med han, kompis. Ikke ta og gjør det. Skal vi se hvor tar han andre kissen da? Du drept den, du. Ok, du tok den da. Det vil jeg ha æren med å ta den da, men... Ja vel, da får du lov til å gjøre det i stedet for meg. Det går fint. Ok, jeg trenger egentlig helmet da. Det som jeg trenger. Skal vi se, jeg kommer fortsatt å klare å hoppe over der da. Det er ikke noe vanskelig for meg det der. Der da, han hadde ikke så mye liv heller. Det var kanskje derfor han gjorde det der. Han gjorde ikke det, han klarte ikke det så veldig bra. Men, nå vet du, nå skjønner en annen kompis her. Skal vi se om jeg har fått å bytte av Sharpness 2. Ja, det er innenfor, det er greit. Skal vi se, hopp ned. Du, datt ned. Ja da, gjør ikke det, så tar jeg det i alle fall. Åh, hva sa jeg på starten av matchen? Hva sa jeg? Jeg skal vinne. Altså, gjorde jeg det da? Det er så deilig, så bra. Så kult, altså. Det er godt. Men det er også en enstjernes mysterieboks. Kanskje jeg skal ta den? Ok, nei, men det var jo dritkult da. Skal vi se, hva får jeg av denne her mysterieboksen da? Sikkert masse mysteriske greier inni der. Hva får jeg av? One common pet, ekle gadgets, 25 pet items. Ok. So you receive 2 mystery box, mystery dust. Hva kan du gjøre med mysterio dust da? Convert type pixel credit into... Ja, altså, det er greit. Det er helt greit. Whenever you find items that you can already have, you will see mystery dust. There you can use that dust. It can make mystery boxes with loot. Crafting. Jeg kan crafte ting, altså. 500 mystery. 500, og hva vi har nå? 181. Jeg har null anelse på hva jeg gjorde. Jeg har seriøst ingen anelse på hva jeg gjorde. Nei, men vet du, det var superartig å spille Skywars igjen. Jeg håper virkelig at du likte episoden. Jeg synes selvfølgelig det er veldig artig å spille Skywars, for det er veldig intensivt, det skjer veldig masse, og du kan bruke dine ferdigheter, eller skills, som dere sikkert kaller det. Nå følte jeg meg jævlig gammel, for å si det sånn her. Men hvis du i alle fall likte episoden, så ta gjerne og klikke en tommel opp, ta gjerne og kommenter, ta gjerne og abonner om hvilke andre spill du ønsker deg skal spille, eller kanskje noen andre Minecraft-spill, eller hva enn dere ønsker, noen nye adventure-maps, eller noen serier. Nei, men det går fint, det tar oss å gjøre det.
Så ta gjerne og følg meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Du finner linka i beskrivelsen, så snakkes vi i morgen med en ny video, så får du ha en riktig fin dag videre. Ok, ha det bra.